Den är död. Foten min är blå. Eller långt och hela dagen. Kunde icke gå. Är stiv. Knirker när jag går. Och jag har fina läggor. På hundrevis av år. Men nå är allt blitt forandret. Jeg trives med meg selv. Alle damer de blunker til meg. Jeg pumper hver dag til jobben. Og legger ned er god. Ta en hvit av hos som du får av meg. Og det funker for meg. Det er ingen andre som har legger som meg. Og hvis det funker for meg, da bør det funke med en hvit av pro for deg. Har du dobblet dosen eller? Funker for meg. Send nye legger til 2018.